kandidater selv om Frankrike, så de har et jevnt lag uten de veldig store stjernene. Tyskland har en stor stjerne hun skal gi seg etter denne sesongen. Magdalena Neuner, hun i femte nå. Saitseva gikk ut på andreplass etter stående skyting. 8,6 bak Marie-Laure Brunet som leder oss. Skyter du fullt nå, Neuner, da kommer du til å ta ledelsen med et hav av tid. Det var veldig fin rytme. Og skyter fort også. Og fire nede. Nei, ikke plaget av noe sykdom. Åh, dette er perfeksjonisme. Plaget av noe sykdom. Åh, dette er perfeksjonisme. Nei, ikke plaget av noe sykdom. Åh, dette er perfeksjonisme. Dette er perfekt gjennomført. Hun har en helt egen standard. Det er bare Domracheva som kan truene, tror jeg. Ta ledelsen her etter to skyter.